Da vil jeg bare, skal vi ta litt mer praktiske opplysninger etterpå. Så da ønsker vi Hans Rustad velkommen. Ja. Tusen takk, Kjetil. Takk for invitasjonen. Jeg gjør som jeg pleier å gjøre når jeg er i Trondheim MIF, og det er å gi en slags statusoppsummering av situasjonen i dag for Israel og Europa. Fordi tingene går så fort i våre dager, at, og alt henger sånn sammen, at vi kan bli svimlet av det. Det er, jeg skal prøve å si noe da om forholdet mellom Norge, Europa og Israel. Vanligvis er vi vant til å bekymre oss for Israels sikkerhet. Men nå er det Europas fremtid jeg er bekymret for, og stadig flere med meg. Det betyr jo ikke at Israel ikke er truet. Men Israel har levd med truslene i mange år, mange tiår, og er blitt flinke til å håndtere dem. De har også et samhold som vi i Europa ikke lenger har. Så jeg er mer bekymret for Europa enn jeg er for Israel. Men selvfølgelig, hvordan det går med Europa har stor betydning for Israels sikkerhet. Altså et Europa som sklir ut i kaos eller anarki, og hvor kreftene ikke greier å samles som noe enhetlig politikk, det er farlig også for Israel. Jeg må kikke litt i manus underveis, men prøver å snakke relativt fritt. Så du kan si at Europa har kommet etter Israel i den forstand at vi nå er utsatt for terror på samme måte som Israel. Men vi takler det på en helt annen måte. Og da kan vi se litt på de forskjellige måtene å takle det på. Israelerne vet svært godt hva terroren betyr, at det er en trussel mot hele deres eksistens. Men europeerne sier jo noe helt annet, og da snakker jeg om det som er den gjengse eller den offisielle versjonen. Her heter det jo at terrorens mål er å spre frykt, og at vi derfor gjør en motstandshandling ved å leve hverdagen som før. Dette er en eufemistisk tale, altså det er en omskrivning av et budskap som betyr noe annet. For det er riktig at terror er ment å spre frykt, men det er også noe mye mer. Det er ment å bryte ned motstandskraften i samfunnet. Og frykten for en fiende man ikke ser. Israel ville aldri hatt råd til å omtale en trussel på en så omskrivende måte som det europeerne gjør. Israelerne er nødt for å se sannheten i hvitøyet, ellers så overlever de ikke. Det er, europeernes situasjon er jo en usynlig fiende i en asymmetrisk krig. Vi vet ikke, hvis dere husker at amerikanerne gikk inn i Afghanistan, så man jo ikke forskjell på hvem som var Taliban og hvem som var bønder. Det kalles en asymmetrisk krig. Og de ser jo heller ikke hvem som er selvmordsbombere på Jaffa Gate. Og eller en som bærer kniv for den saks skyld, og det samme er det jo i Europa. Så fienden, hvis den er hensynsløs nok, har en fordel i en asymmetrisk krig. Men europeerne tør ikke benevne fienden ved dens rette navn,
Og det er noe helt spesielt ved, Europa. Mens israelerne, selv om det finnes et meningsspekter der også, så er det jo ingen som er i tvil om hvem fienden er. Og, og de som hisser da til terror. Så vi vokter, europeerne vokter, men man tør ikke si hvem man vokter mot. Hvis man da ikke kan lage en symmetri mellom to ekstremer, da er det lov å nevne fienden. Og for den europeiske klassen, jeg bruker det som et sånt sjangerbegrep, så får man inntrykk av at den farligste indre fienden er de innfødte. Dette skaper veldig store spenninger innad i Europa, i europeiske samfunn. Så selv om blodet flyter i Brussel og Paris, er det den indre fienden, de høyre ekstreme, som man er mest opptatt av. Hva står det på en av fanene foran på 1. mai for LO i Oslo? Jo, det står «Det ekstreme høyre er trusselen, ikke flyktningene». Det er jo en, altså det er en parole som man kan skrive nesten en liten avhandling om, for den sier veldig mye om hvordan man prøver å slå flere fluer med et slag. Og dette er altså i det samme året hvor vi har hatt Brussel og to ganger Paris, tre ganger Paris faktisk. Og israelerne står med vantro og ser på den europeiske appeasement, altså knefallet, det bortvendte blikket, og de ser svakheten i europeiske lederes øyne. Og det er en klar parallell til 30-årene. For den svakheten var det som gjorde at Hitler kunne bare spille igjen og igjen og igjen å vinne, fordi det var ingen vilje til å forsvare demokratiene. Og dette ser israeleren, jeg behøver ikke følge mye med på israelsk presse for å oppdage at de er veldig opptatt av hva som foregår i Europa. Det er faktisk sånn at man kan finne ting om Europa i israelske medier som man ikke ser i norske. Derfor så har på grunn av denne svakheten så har jødene begynt å forlate Europa. De føler seg ikke trygge her. Og de ser at myndighetene er ute av stand eller vilje til å beskytte dem. Fordi Europa kan ikke engang beskytte seg selv. Myndighetene og den politiske klassen har sagt opp kontrakten med borgerne på vegne av et diffust nytt vi. Det har opphevet nasjonalstaten på vegne av en overnasjonal entitet som kalles da vekselvis EU, EMK, Europeiske menneskerettighetskonvensjon, FN og en diffus internasjonal humanisme. Eliten går inn for en globalisme som betyr vekst, men vekst for hvem? Vi har et system som produserer vinnere og tapere. Og i det politiske systemet er det helt merkelig hvor lite diskusjon det er om hvem taperne er i dette systemet. Men det er faktisk du finner det i internasjonale medier at det er med taperne. Hvis du ser på valgkampen i USA, både Trump og Sanders appellerer til folk som er blitt tapere i den globale konkurransen, fordi arbeidsplassen er eksportert til Mexico eller Asia. Og det er helt forunderlig at vi lever i et rikt, altså sosialdemokratiet er blitt så rikt at vi ikke bekymrer oss om at vi er i ferd med å forandre hele arbeidsmarkedet. Så sist uke så snakket du jo om havnestreiken i Oslo. Hva? Og der var det jo en arbeidslivsforsker som sa på NRK at nå må vi bare akseptere at det kan bli lov til å avlønne folk med 40 kroner timen for å losse på kaia. Fordi arbeidet der nede styres jo av et tyrkisk firma.
Og der kan du se, nå jo disse veldig røde, de som fargeorganiserte der nede, men det som selve konfliktens, eller altså essensen i det, jo at jobbene kan overtas av hvem som helst. Så jeg hadde stor beundring for Bjørn Kjos en stund, og har det for så vidt fortsatt, men jeg ser jo også hensynsløsheten i et arbeidsmarked, hvor man kan leie inn asiater til en helt annen pris enn fordi det gis, hvis du først setter dette i system, så gis det ikke ved dørene. Altså det ikke noe som heter at fordi, på grunn av dine blå øyne, og fordi du har blånt hår, så vil du få særbehandling. Og dette det egentlig ikke noe særlig diskusjon om, men jeg tror at i kjølvannet av oljekrisen så kommer dette til å bli veldig synlig. Og hva har dette med Israel å gjøre? Jo, det har å gjøre med at demokratiet avhengig av tillit. Hvis vi ikke stoler på politikerne våre og har tillit til dem og tror at de vil oss vel, så fungerer ikke demokratiet. Og det gjør det faktisk ikke. Altså, valgkampen i USA et vitnesbyrd om det. At enorme spenninger som da kommer til overflaten. Dette har å gjøre med at vi sliter med å opprettholde en fornuftig politisk samtale. Og det merkelige jo, hvis man tenker tilbake på hva som har skjedd på disse 8 årene som Obama har sittet med makten, det var for øvrig en av de første møtene vi hadde i dokument. Det var da Obama fikk Nobels fredspris. Så det rart å tenke på alle de forhåpningene man hadde den gangen. Og det er ikke så mye man igjen av de forhåpningene. Og det er han er den mest liberale presidenten ever i Amerika. Men han har da egentlig ikke oppdaget at disse idealene og holdningene som han står for ikke lenger fungerer sånn som han later til å tro. Og det er en frapperende mangel på selvkritikk og distanse som vi også kjenner ganske godt fra de politisk korrekte i Norge. Som når han reiser til England og sier dere må bli i EU. Og så bruker han da alle de døde amerikanske soldatene i 2. verdenskrig som sånn, se hva dere skylder oss. Men britene jo, altså amerikanerne jo de som beskytter sin nasjonale suverenitet mye hardere og sterkere enn det Storbritannia gjør som EU-medlem. De ikke gode. De har ikke godkjent den internasjonale straffedomstolen. Det helt utenkelig at de ville utlevere amerikanske soldater til en internasjonal domstol, for eksempel. Men han mener altså at britene bør offre sin nasjonale suverenitet. Og så sier du ikke i dagens Europa. Du kunne sagt det for 2-3 år siden, men ikke i dag. Fordi det har skjedd noe. Så hvor logikken? Er det kynisme? Eller politikk blitt sånn at man sier noe fordi man vet at akkurat det budskapet har en effekt? Man kan spille det kortet med Normandie, og så vet man at det står et helt korps av presse klar som leverer varen ut til kundene så den får den ønskede effekt. Men det ikke sånn politikk skal drives på, for da blir det et spill. Og det skjer noe i forholdet mellom språk og realiteter. Så det vi skal prøve på i kveld, det å snakke sannferdig. Som det står i Bibelen, man skal snakke sant. For det viktig, faktisk. Først så var jo Obama i Saudi-Arabia, og han ikke spesielt populær der. Og det igjen
denne her merkelige blandingen, det lite om dette i norske medier. Fordi venstresiden og politisk sentrum i Norge er skuffet over Obama, men de får seg ikke til å si det. For det vil jo være det samme som å gi argumenter eller til Trump og høyresiden. Så heller tie stille. Men entusiasmen er helt borte, fordi Obama er jo da blitt dronekrigeren. Hvis George W. Bush kunne assosieres med sånne stygge ord som norske medier er flinke til å gjenta, da, Guantanamo, Abu Ghraib, og disse begrepene waterboarding og black sides og rendition, for de som inne i det, så er faktisk da, det er ingen som har drept så mange med droner som Obama. Så den virkeligheten dere ser på Homeland, det er skapt under Obama, fredsprisvinneren. Og noe annet er da overvåkningen som Snowden avslørte. Og det finnes liksom ikke plass til disse faktaene i Obamas, det offisielle bildet av Obama. Så han er i Saudi-Arabia, snakker med kongen, som ikke betyr så mye lenger. Det er sønnen hans som gjør det. Og så hører jeg da på en professor, en tidligere ambassadør fra Amerika, sier på BBC at de har levert våpen for 30 milliarder dollar til Saudi-Arabia på 6 år. Og de våpnene de bruker staten å bombe Jemen. Og Obama leverer etterretning og gir dem bombemål. Han tanker flyene deres i lufta, og han leverer alt fra, jeg tror det er også klasevåpen, og mer avanserte våpen. Så men han er ikke i stand til å forstå saudiernes perspektiv på verden. Men det gjør jo israelerne. Og de ser at Obama er en president som har abdisert USAs rolle i Midtøsten, sånn at kaoskreftene har overtatt. Det er blitt en mess. Og det er israelerne bekymret for. Fordi de vet Midtøsten er blitt et stort hjul av anarki og kaos og vold som suger stadig større områder inn i dette hjulet. Og disse kaoskreftene har jo også kommet til Tyrkia, og der sitter det en president som uten å nøle spiller på kaos og tror han kan ri da denne tigeren, fordi han har et overmot og som og en tro på seg selv som en ny sultan. Og de har ingen respekt for en president som ikke vet å ivareta sine interesser. Det hjelper ikke hvor mye våpen eller hva han har. Så dette bekymrer, og han er sterkt, Erdogan er jo sterkt antisemittisk. Det er, skrev vi om i dag, fordi en effekt av innvandringen fra disse områdene til Skandinavia er jo at vi får mennesker hit som virkelig kan noe om Erdogan og lenger øst. Så det var en, jeg tror han var kurder, som skrev i DN om at forløperen til AKP, Milli Görüs, hvor Necmettin Erbakan ble grunnlagt av han i 96, og satt en kort stund ved roret før det ble styrtet militærkupp, hvor sterkt antisemitismen var en del av Milli Görüs, og er det i dag. Og Mehmet Kaplan, han ministeren som måtte gå i Sverige, har tett forbindelse med Milli Görüs. Så vi har, jeg kaller da dette infiltrasjon, fordi dette er selvbestaltede representanter for innvandrersamfunn. De er ikke valgt i en demokratisk prosess,
men sosialdemokratiet godtar dem som legitime representanter for sine grupper. Og de kan da begynne å utøve innflytelse, formelt, uformelt. Hvis man først er blitt lurt, så er det jo ikke sikkert man vil ønske å få avslørt at man blir er lurt. Ja, takk. Så da kommer da disse avsløringene igjen og igjen. Det er jo ikke første gang, men man later som det er da kun denne personen som har møtt de grå ulvene. Men tilbake til Obama. Hvordan ting får konsekvenser hvis du er verdens mektigste mann. Han hadde jo lovet å bombe Assad hvis han brukte gass. Og så brukte Assad gass flere ganger i mindre omfang, og så stort en gang. Og Obama hadde brukt uttrykket red line. Og så går han. Han ble veldig skuffet, for britene ble ikke med. Cameron ble overraskende nedstemt. Så går han i Rosehaven sammen med sin sikkerhetsrådgiver og finner ut, nei, jeg bomber ikke. Jeg gjør ikke allikevel. Og da var det han, den beslutningen, reddet Assad. Det var da Assad-regimet ble reddet, og krigen kunne rulle videre i to. Det er vel nå 3 år siden, tror jeg. Men det er som da Obama ikke forstår hva han gjorde. For han er fortsatt, i helgen var han jo hos Merkel, og han roste Merkel opp i skyene fordi hun var så flink og tok imot så mange flyktninger. Og de flyktningene er det jo Obama som har vært med indirekte å sende til Europa. Det er dessverre sånn, og dette er også noe israelere vil kjenne igjen, at virkeligheten består bare av dårlige valg. Og du må velge. Og det er, jeg tenker, er det noe som er langt fra den norske politiske andedammen, så er det den bittre virkeligheten at du har bare dårlige valg. Men sånn er det, og det vil det bli mer av, og det vil bli stadig tydeligere. Du blør uansett. Og så har vi motspillere som ikke bryr seg noe om omkostningene. Altså politikere som Erdogan og Putin bryr seg ikke om at folk blør bokstavelig talt. Og de har et styresett hvor det ikke koster dem noen ting. Og likevel er det da en av disse som Merkel og EU har inngått et tett samarbeid med. Vi trodde Europa, det var et nytt kapittel som med angrepene i Paris 7. og 9. januar, angrepene i København 14. og 15. februar og 13. november i fjor. Altså de 4 angrepene, hvorav det siste jo var det mest spektakulære, men de hadde samme modus operandi. Og det er jihad. Som er det sier, det er krig. Og de har erklært oss krig, og de fører krig. Og nå også i europeiske storbyer. Men det var vel sommeren før, altså i 14, hvor vi hadde den nedslaktningen av særlig britiske turister i Tunisia, i Susse. Og da tenkte vi, det var helt forferdelige bilder, og vi tenkte, nå kommer ikke Cameron til å kunne si det han gjorde forrige gang. Men det gjorde han. For han sa at dette har ikke noe med islam å gjøre. Og det var nesten sånn Fawlty Towers eller John Cleese, hvis dere kjenner den der humoren, Brit. Det var nesten stand-up.
Så det var statsmannen som kopierte komikeren. For når Cameron sier det, så sier han, viser han frykt. Han viser at det han er redd, det er sin egen befolkning. Og han påtar seg rollen som beskytter av muslimene i Storbritannia. Men dette er, da er du over i sånn psykoterapi. Jeg vet ikke hvem man driver terapi for eller av, om det er seg selv, eller om han tror det har noen virkning. Han demoraliserer sin egen befolkning. Han skaper mistenksomhet og frykt mot dem. Og han forteller muslimene at slapp av, dette er ikke noe som dere blir stilt til ansvar for. Og det mener jeg er en helt forfeilet politikk. For det er bare med å øke spenningene i Europa. Situasjonen snus på hodet. Og som vi hører veldig mye om da i vårt land og andre sosialdemokratier, er at de farlige er de høyre ekstreme, altså vår egen befolkning. Og dette mener jeg er å forgifte den politiske samtalen i Europa. Og det gjør det faktisk lettere for de virkelig høyre ekstreme å operere, fordi de i mørket, så i tussmørket, så er alle katter grå. Ja, det Hollands reaksjon var jo litt annerledes etter Paris, men det som EU burde sagt, og vi hører ikke noe i nærheten av det, er jo at muslimer i Europa, denne terroren er en trussel mot deres eksistens her. Det ødelegger forholdene til deres naboer, og dere må vise at dette er noe dere tar avstand fra, ikke bare verbalt når en journalist ringer, men dere må virkelig mobilisere. Vi har ikke sett noen demonstrasjon i gatene av muslimer. Hvis det er det mot terror, så er det som oftest innfødte som dominerer. Det var det også i den demonstrasjonen foran Stortinget mot IS, hvor Faten ble så kjent, så var det mest nordmenn. Så dette er jo ubestridelige fakta, det er bare å bruke øya. Men allikevel er det ikke noen norske medier som sier det, fordi det er politisk ukorrekt, det må ikke sies. Og da blir man selv del av en dynamikk som øker trykket og spenningene i samfunnet. Er det noe som israelerne vet, så er det at dette er farlig. Altså, de lever med en konflikt helt inn på livet, som er dødelig, en dødelig trussel. Så de tar disse tingene svært alvorlig. Derfor så slår de jo ned på tegn til vigilante. Altså selvtekt, som når noen kaster grisører inn i en moské. Det slår Bibi ned på, fordi han vet at dette kan antenne en brann. Men i Norge så går vi da men det er helt lov med en åpen diskusjon. I Norge så går vi etter, de er nesten liksom begynt å lukte som blodhunder, hvor er det de farlige tankene befinner seg? Og de farlige tankene kan jo bli omsettes i handlinger. Altså dette er en måte å behandle en åpen diskusjon på. Fordi det er som kriminaliserer den og gjør at vi ikke tør å snakke om det alle vet. Jeg så Caroline Glick, jeg tenker det er en del her som kjenner henne, hun i Jerusalem Post, hun har skrevet en bok hvor hun jo sier at altså, men jihad mot Israel eksisterte før staten Israel ble opprettet, før 48.
Det var ikke noe som kom med seksdagerskrigen. Det har ingenting med territorier, grenser å gjøre. Den vil ikke opphøre før staten Israel er utradert. Og det tror jeg er helt riktig, at banden har opprettet brorskap i 28. Disse tankene var i omløp allerede da, samtidig med bolsjevismen og fascismen. Og de har noen av de har inspirert, i hvert fall banden ble inspirert. I Israel så er ikke dette tanker som gjør at Caroline Glick blir utstøtt, men i Europa blir man faktisk det. Da erklæres man som illegitim. Og noe av det mest graverende ved dagens situasjon i Europa er at man greier ikke integrere sin egen opposisjon i det politiske systemet, men fordi man har en eller annen merkelig forestilling om at hvis man integrerer muslimene, så må man støte de innfødte fra seg. Men det ender jo i stedet opp med at vi integreres inn i muslimsk verden og mister vår egen. Og det er jo egentlig det er det mest alvorlige, at vi mister vår egen identitet. Så hvis jeg skal snakke om Israel versus Europa, så er det dette her, og jeg tror det er det israelerne er mest bekymret for, at europeerne er ikke, eller tør ikke, eller får ikke lenger lov å være seg selv. Altså, det skjer en avnasjonalisering. Før forbandt vi det med EU, og det var overstatlig, og det var regler, men nå har det gått over på verdiene, det har gått over på kulturen. Altså, de signalene som Thomas Hylland Eriksen drev med for en 10-15 år siden, at nå måtte vi liksom avnasjonalisere oss, de danner nye fellesskap, dekonstruere den norske majoriteten, det forstår vi jo mye mer av nå i dag, fordi fiendtligheten til overhodet det å si at du er norsk, og du har en norsk identitet, det oppleves nesten som, det er snart kontroversielt å si det. Ja, men faktisk, du skal ikke si det, fordi du skal tilhøre det store vi, og alle kulturer er like mye verdt. Og de utenfra er egentlig verdt mer da enn oss, så vi er egentlig sånn, skulle ønske vi var som dem. Og alle vil egentlig det samme, hvis de bare får sjansen. Og derfor så tar vi dem imot med åpne armer, fordi her får de jo sjansen. Og da blir det sånn barne-TV at når de kommer hit og får sjansen, så må det jo bli bra. Og hvis det ikke blir bra, så er det fordi det er noen slemminger som har noen stygge tanker, og som sprer dem på internett. Men da har Erna funnet på noe lurt, for hun har gitt 50 millioner til en kjent AP-forskerpolitiker som heter Tore Bjørgo. Og han har da bygget opp et stort senter, og så sier han til Aftenposten at det er jo, politiet kan jo brukes til så mangt. De kan jo komme og banke på døra til de som ikke kan oppføre seg. Da blir det bra. Så dette får han si helt uimotsagt til Aftenpostens journalist. At politiet skal begynne å banke på døren til folk. Og så ga han et intervju til Vårt Land, som Kjell Skartveit siterte fra. Og da tenkte jeg altså, liksom, nå må de 50 millionene ha gjort ham virkelig stormannsgal. For da sier han, altså, han sa litt for mye. Han viste jo at dette handler ikke om forskning, det handler om ideologi. Og han har et mandat til å omdanne og straffe i det norske samfunnet. For han sa at
de konservative kristne, de kan bli, altså de kan man mistenke, kan bli høyere ekstreme. Jo, men det sier seg jo selv, ikke sant? Hvis du mener at Norge er et kristent land, så er det jo en trussel mot det multikulturelle. Så derfor skulle de skulle følge ekstra godt med på de konservative kristne. Og dette er jo ikke, det var ikke spøk altså. Det var alvor. Og jeg skjønner veldig godt, jeg kjenner jo igjen, jeg er gammel venstreaktivist fra venstre side. Jeg har ikke noe problem med å se sporene og følge liksom linjene bakover. For dette her det er bare litt sånn, ja, hva skal jeg si, patetisk. Men det er jo ikke patetisk når du tenker på 22. juli, og alt det har ført med seg, og at vi har virkelig alvorlig terror i Europa som ikke kom fra én person, men fra tusenvis av mennesker. Og som har et omland som er 10.000, og som har et omland rundt der igjen som er 100.000. Så er det, og da får man jo følelsen av at grunnen til at Bjørgo har fått mandatet og går så offensivt ut, er nettopp for å demme opp for at folk skal begynne å tenke selv. Fordi hvis de tenker selv, så må de da si at hvorfor er det ikke noe senter som studerer salafisme og islamisme i dette landet? Det kunne vel kanskje være litt mer relevant. Men da svarer jo da de at nei, men det har vi senteret på FFI til. For de er også verdensledende. Men det er bare det at selv Brynja Lia i denne rapporten som hun, dommeren Andenes Sekulic, dommen hun skrev, viser jo til denne rapporten hvor Brynja Lia omtaler jihadisten i Profetens Umma som gutt, eller altså planer på gutterommet. Ja. Og Thomas Hegghammer, som er liksom den the wonderboy i dette miljøet, jeg må jo si, jeg satt og så han i panelet sammen med han Saladin Refseth, som hadde lagd film om selvmordsbombere for Nusra-fronten i, så snakker Hegghammer på en måte som jeg er ikke sikker på hvilken side han er på. Fordi han sier for eksempel, jo, fikk spørsmål om brutalitet, jo, men altså de norske soldatene ble også lært opp til samme brutalitet. Unnskyld meg. Så jeg er ikke sikker på da, det er i hvert fall ikke min form for, det er ikke her jeg finner noe særlig. Jeg forbinder dette mer med den bagatelliseringen av jihad som har vært vanlig i Norge i flere år. Jeg mener jo at europeisk kultur finnes, ikke bare nasjonal, og den er mer truet innenfra enn utenfra. Det er en systematisk nedbrytning av vår egen kultur som gjør oss forsvarsløse. Husk det, det hjelper ikke med all mulig avansert teknologi hvis du ikke vet hva du tror på og hvem du er. Det er, hvis jeg skal si noe sluttpunkt eller mest alvorlig for kvelden, så må det være det. Altså, det hjelper ikke med en politistat, for det kan vi få, hvis vi ikke vet hva vi tror på og hvem vi er. Og det var da noen verdier som det gamle Norge trodde på. Det var kanskje ikke like bra alt sammen. Vi har hatt en jantelov i dette landet som fremdeles sitter ganske godt i ryggraden, men og jeg synes ikke at det er typisk norsk å være god, det synes jeg alldeles ikke, for det er mange andre egenskaper, det vet vi som er vanlige mennesker, at det er mange andre egenskaper ved folk. Men det var allikevel en soliditet i folk hos mange.
hvor de no, som i dag ikke på en måte får noe bekreftelse ovenfra. Og det vet jeg mange dypt. De savner det, og de på en måte sorgfulle over at det sånn, at det blitt sånn. Og dette har i høy grad å gjøre med Israel, fordi det fornekter den arven som vi har fra Israel og det båndet vi har til det jødiske folk. Det en aktiv, når mellomkirkelig råd driver aktiv motarbeidelse og delegitimering av Israel, så det altså, det nesten ikke til å tro, når jeg hører på hun Hagen Agøy, det hun heter? Når du tenker på også de kristenforfølgelsene som det i Midtøsten i dag. Det nesten ikke til å tro. Vår egen religion da blitt synkretistisk, det vil si den låner impulser fra andre religioner, og det sies at vi tror på den samme guden. Nei, vi gjør ikke det. Det helt feil. Så, men nå skal jeg si, mens jeg satt og jobbet med dette her, så kom jeg på, holdt på å si, to tanker som jeg syntes var nye. Og det ene gjelder Usman Rana, og det andre gjelder Faten. Fordi det ikke sånn at ting låst. Ting aldri låst. Det alltid bevegelse. Jeg vet at mange har den følelsen at ja, men det går jo ikke an å snakke med dem. Så enkelt det ikke, fordi det skjer noe, i hvert fall med en del som bor her. Ok, mange blir mer religiøse. Altså den målingen i Danmark, som viste fra Vilko, som viste at 77% mente at Koranen var den øverste lov og uforandelig. Det jo et tall som virkelig til å få bakhåndsheisa, og jeg må jo da si at denne repetisjonen av moderat og så videre, og fredelig, altså det egentlig nok så intetsigende ord. Det må i hvert fall defineres nærmere. Men det små tegn på bevegelse innenfra som kan gi seg overraskende utslag. Og da skal jeg gi da de to eksemplene. For Usman Rana en ganske overlegen blei, unnskyld meg. Han jo da husislamist i Aftenposten, og ble liksom håndplukket av Stanghelle. Og han har da den der arrogansen med seg som gjør at han ikke kan innrømme at andre kan ha rett, men la noe det ligge. Han blitt veldig, veldig betatt av en imam som konvertitt og har et svært senter borte i Kalifornien. Han har vært der, og boken hans, som nå heter om norsk islam, den der. Og der forteller han en del interessante ting om seg selv. Altså, bestefaren hans var i den indiske hæren under britene, og var veldig opptatt av britisk orden og punktlighet og høflighet og så videre. Og det er jo noe vi kan bygge videre på. Men så dette har nok vært et ekko. Men så bruker han disse ordene da, kontekstualisere. Kontekstualisering hans yndlingsord, for da med det så skal han slippe å bruke ordene modernisering og reform, men likevel kunne modernisere på sine egne premisser. Og så har han en setning, for han sier han beundrer norske prester og skulle ønske imamene var litt som dem. Og det sier du ikke ustraffet, altså. Du skal ikke ha hatt mye omgang med, eller sett mye på imamene for å forstå at hvis de begynner å plasseres under norske prester, så han som sier det, han ligger dårlig an.
Så da har du tatt et stort skritt over i mot det norske. Det samme gjorde jo Abid Raja da han fortalte at han hadde fått inn antisemitisme med morsmelken. Fordi det første tegnet på modernisering, eller å bli et moderne menneske, er jo at du bryter med flokken. Og forråder flokken hvis den prøver å legge et sånt press på deg. Vanligvis er det jentene som gjør det, men her er det altså en mann, to menn som gjorde det. Og det mener jeg at disse tingene skal vi skal ikke liksom bare avskrive folk, vi skal prøve å høre etter hva er de egentlig sier. Og så skal vi bruke da den lille åpningen til å si, ja, men hvis det er sånn at du synes norske prester er bedre enn noen mer, så er det kanskje noe med det norske systemet som er bra, og som vi bør bygge videre på, og som moskeene bør lære mer av. Men da må vi tørre å være oss selv, og ikke prøve å bli som Rana. Så, for hvis vi ikke gjør det, og byr han motstand og utfordrer han, og islam får lov til å definere hva som er ytringsfrihet, for det prøver de, så vil også Ranas lille avvik ikke bli tolerert. Har vi selv ligget tynt an, selv om han er konservativ. Og enda mer lenger ute er jo Faten. Hun er ikke så teologisk. Hun fortalte jo til A-magasinet nylig at hun ble truet. Og hun ble jo ikke truet av nordmenn. Hun ble truet av sine egne. Og så da, hun er ikke den første, men det er, og norske medier slår det ikke opp, men det ble hun. Og så sier hun også en setning som er helt anatema, altså helt over linjen. Hun sier at hun av og til går inn i kirken for å få lov til å være alene med Gud. Og det er sterkt, altså. Å si, selv om det, altså, sunniene sier vel at ok, hun er shia, så det spiller ingen rolle, men allikevel for en jente med hijab å gå inn i en norsk kirke, det tar jeg av meg, da har vi noe å snakke om. Da er det nettopp, da kan jeg snu Ranas ord, kontekstualisering rundt og si at da begynner vi å befinne oss innenfor samme virkelighet. Men jeg vil, for da vil jeg si til begge to at faktisk er det sånn at jeg kommer fra et miljø som setter ytringsfriheten veldig høyt og har vært mye i Danmark. At Kurt Westergaard, tegneren i Jyllandsposten, og den svenske kunstneren Lars Vilks, med sine i gåseøyne provokasjoner, har vist noe ved islam, og forsvart ytringsfriheten, og indirekte så har de gjort det mulig for sånne som Faten og Rana å få en liten råk så de kan si det de gjør om Guds hus, kirken, og være åpen på hvem det er som tror dem. Det er også et tankekors, og du finner det ikke i Aftenpostens lederspalter, men vi som da har jobbet med Lars Vilks og Kurt Westergaard gjennom flere år, og opplevd folk som er blitt forsøkt drept, ser at det er faktisk en sånn sammenheng. At de står opp og forsvarer demokratiet. Og dette, hvis muslimene forsto at det er det de gjør, at de faktisk, det er deres egen religionsfrihet de forsvarer. Fordi religionsfriheten, var det noen som sa, den kommer først, så kommer ytringsfriheten. Altså hvis du ikke kan velge din tro. Og det er det disse unge muslimene har oppdaget. De vil gjerne ha litt slingringsmonn. Men da må de oppdage at disse ytringsfrihetens fanebærere gjør jobben for dem. Og det er da de samme menneskene som prøver å drepe dem, som truer dem. Da får vi en litt interessant konstellasjon hvis Rana og Faten kunne gå i demonstrasjonstog
ikke mot en video som tar for seg islam, men for drapsforsøk på disse kunstnerne. Men det da beklagelig å konstatere at det gjør ikke det norske samfunnet. Det gjør heller ikke det danske politiske systemet, selv om de mye mer klarere på forståelse av hvor problemet ligger. Og i Sverige, der virkelig den trojanske hest kommet langt inn i systemet. Så det som skjer med 7 IS-krigere bare liksom... Det fortroppen til en infiltrering som foregår på mange plan. Og da kan jeg si at da jeg var for noen år siden, sikkert mange av dere som foreldre, så snakket man om grensesetting. Man skulle grensesette for barn. Det var et sånn moderne ord. Det jo riktig, man må grensesette. Altså, eldre folk hadde jo en helt annen måte å gjøre det på. Som var mer kontant og fysisk. Noen gang kunne bli veldig fysisk, men altså... Det var noe sånn oppdragelsen var, og det hadde kanskje noe å gjøre med at vi hadde mye hardere fysiske kampen, for tilværelsen var mye tøffere. Men ordet grensesetting, jeg hørte... Det var noen som hadde vært på fotballtrening i går med en ganske stor gruppe afghanske gutter, sånn 15 år. Så jeg spør da vedkommende etter trening hvordan, for de kommer de alltid flott utstyr, og jeg ser når de kommer og hvordan de oppfører seg, så sier denne at de har ikke noe respekt for regler, og de har heller ikke respekt for treneren. Og det synes jeg var tidlig å få høre. Og da tenker jeg, hvis de har kommet hele den veien hit, og de ikke har noe, og de er blitt tatt veldig godt mot disse gutta der, de får alt opp i hendene. Og det da å ikke ha respekt for en voksen som de møter, representant for det norske samfunnet, det et dårlig tegn. Og det er der det begynner. Og hvis det norske samfunnet svikter så tidlig, så er løpet kjørt når de kommer opp på videregående og slår ned en norsk ungdom og legger ut på video nede i kjelleren som det skjedde opp i Trondheim. Og det, altså, at det mulig å ikke bruke da den pedagogiske innsikten som vi da hadde i moderne barneoppdragelse for 10-15-20 år siden, at ikke den med når vi skal oppdra folk som kommer fra en helt annen kultur, det nesten ubegripelig. Sylvi Listhaug har jo forsøkt ved å si vi må stille krav, de må gjøre det selv, og hun har fått på puklen for det. At det skulle være da umenneskelig å stille krav. Og da det sånn vi legger forholdene til rette for at det virkelig skal bli problemer etter hvert. Og det det allerede. Så, men og det kanskje en sammenheng da mellom at mangel på grensesetting og det at vi ikke lenger vet eller får lov til å si hvem vi er. For hvis du spør vanlig kvinnemann, så vil de gjerne høre Norge et kristent land, det vårt land, det vår historie, og vi har ikke tenkt å skrive om vår historie og vår tro fordi det kommer noen fra en annen kultur hit. Og alldeles ikke en religion som da ikke har noe skille på politikk og samfunn og religion, og ønsker å innføre religionen allment i hele samfunnet, og vil ha stadig flere krav. Det vil overveiende flertall vil si, nei, det vil vi ikke ha. Så hvordan da denne utviklingen kan bare fortsette, er en stor psykologisk gåte, egentlig. For
folk flest vil ikke ha det sånn. Det er og at det kan virke som om de som da har dette som prosjekt må ha syndebukker, og for å få da skape en sånn skinndebatt eller en skinnvirkelighet, så lager man stråmenn. Hele tiden stråmenn, som man da angriper. Og fordi meningene er de samme i alle mediene, så har man inntrykk av at ja, men da, denne stråmannen er autentisk. Nei, den er ikke det. Det er en stråmann. Det er et gammelt triks. Og det gjør jo at veldig mange mennesker trekker seg ut av offentlig debatt, fordi de orker ikke å bli angrepet for noe de ikke er. Men det kan jeg si at det må vi tåle. Men fordi i våre dager så er det helt fritt til å søke den informasjonen dere vil, og dere vil finne veldig mye av den på dokument.no, fordi vi driver kontinuerlig og tilveiebringer da det vi mener er autentisk, altså nyheter som ikke kommer i norske sider, og hvordan de vris så de får en annen retning og en annen mening. Se på den siste kronikken, kjempelang kronikk til Manfred Gerstenfeldt, som vi la ut i går, om falske moralske ekvivalenser brukt mot Israel. Altså at det verste er jo da disse nazisammenligningene, og israelere blir såret, og de vet ikke helt hvordan de skal forsvare seg, fordi det er ikke lett å forsvare seg mot en stråmann. Altså, hvis du fremstilles som noe annet enn det du er, og du har på en måte hele media, FN-systemet, ambassader mot deg, så er det ikke lett. Det er jo egentlig et under at det israelske demokratiet er så sterkt og har greid å overleve i så mange år, hvis man ser på de oddsene som de har hatt mot seg. Men nå begynner jo da å bli en opposisjon i Europa som på mange måter føler seg i samme situasjon som Israel. Og det er maktpåliggende at vi er demokrater og forstår hvordan denne spinningmaskinen, denne stråmannsargumentasjonen, retorikken virker. Fordi hvis du kan ikke bare si ja, men det er feil og feil og feil, jeg står ikke for det, og det er en stråmann. Du må på en måte, for å snakke med dine motstandere, innta deres posisjon sånn som du gjerne ville at de skulle være. Og det kan jo være tøft av og til, men det må du faktisk for å opprettholde balansen. For at ikke du begynner å snakke og si til Tore Bjørgo, det er jo du som er ekstremist. Ikke sant? Det er du som forsøker å innføre et element av ekstremisme. Altså, jo, ja, men du må prøve å snakke til Tore Bjørgo sånn at han skjønner at det du gjør er egentlig veldig dumt. Fordi du skader det norske demokratiet. Og da ville jeg sagt til Tore Bjørgo, det var et poeng. Hvis du virkelig bryr deg om å bekjempe høyreekstremisme i Norge, så tar du en telefon til oss og spør om vi skal møtes. For vi har pulsen på opinionen, på en del av opinionen, hvor vi merker hvordan stemningen, følelsene stiger, og frustrasjonen stiger, og hvordan det koker over for enkelte, og hvordan man kan, hvordan håndterer du det? Hva kommer det fra? Tror du folk blir mindre sinte hvis de får en politimann på døra, Tore Bjørgo? Og det kan vi fortelle han, at du må passe deg så du ikke øker det fenomenet som du hevder å bekjempe. Men vi får ikke den telefonen eller brevet fra Tore Bjørgo, fordi han er ute i et ideologisk ærend. Sånn er det dessverre. Men vi må prøve å bevare balansen, og så må vi prøve å bevare de verdiene som vi vet og vil bygge på. Og i det nye Norge,
som jeg da vil kalle det, så er det en kontinuitet. Og det er et kristent Norge. Det er et Norge som ikke er redd for å si navnet Jesus Kristus. At akkurat som mennesker er døpt, så er Norge døpt. Og den evige kongen heter Hellige Kong Olav. Så det er ikke tilfeldig at de har bemektiget seg Verdalen og Stiklestad. Jeg fant en fin, jeg synes, fin definisjon på politisk korrekthet. Den går i kortet ut på at det bare finnes én type spørsmål og én type svar, og de er kjent. Det gjelder bare å lære seg dem. Og fra ungene kommer i barnehaver, og til de går ut av skolen, og det forfølger dem videre oppover i voksenlivet, så er det å lære dem hva som er de rette spørsmål og de rette svar. Dette har vi ikke hatt. Altså, dette er et nytt fenomen i Norge, fordi jeg har opplevd i hvert fall deler av den kalde krigen, og da den virkelig var kald, altså på 50-tallet. Og da var det, hvis du da kunne mistenkes for å være kommunist, så var det ikke alltid livet, tilværelsen var enkel. Da ble det gjort en del ting som ikke var bra. Det vet vi. Men i dag så er det, gjelder denne mistanken potensielt alle. Og det skaper en veldig uggen stemning. Så jeg tror veldig mange bare liksom skruer av. De gidder ikke, de vil ikke, for de orker ikke høre på de samme, liksom, det som de har hørt 100 ganger før. Så det vi ender opp med her, det er jo at folk lever i enklaver. Så fremstillingen av Israel med settler og alt det segregeringen der, den er jo blitt tatt et steg etter knivintifada, men vi er jo også i gang med å få et liv i enklaver. Hvor folk trekker seg tilbake, finner en rolig plett. Veldig mange drar på fjellet, for der er de helt uberørt fra disse problemene. Men det er ingen som snakker om dette her. Det er ingen som snakker om at liksom ski-VM og disse festen der nede er blitt en sånn erstatningsnasjonalisme. Men dette er jo ikke liksom, det er jo ikke sånn vi var. Det er jo ikke som å heie på Kuppern eller Virkola eller Grønningen. Det er, vi står overfor noen alvorlige valg, fordi jeg har tenkt at møtene i Danmark foregår nå bak maskingevær. Og det er jo en helt uholdbar situasjon, fordi det viser jo at de som truer har en veldig stor makt. Altså det ligger et... Det kommuniseres ikke tydelig, men det er et nederlag når det frie ord må søke ly bak metertykke vegger og beskyttes med politifolk med maskinpistoler. Da har vi kapitulert som et fritt samfunn. Så, men problemet er jo at politikerne nekter på en måte å innse hvor alvorlig det er. Så da, jeg tenker at vi som da deltar på disse bøtene, skulle vi velge en og altså si at nei, vi må risikere mer, fordi det finnes mennesker nå i Midtøsten og mange andre steder i Nord-Afrika som virkelig risikerer. De setter livet på spill. Og
Men her oppe i Skandinavia, det er jo ikke sikkert det kom så mange på disse møtene. Det kan jo hende vi blir sittende der alene. Og da er jo noe av litt, du må ha folk til å forstå at vi står oppe i en kamp hvor det flyter blod, og det vil flyte blod. Spørsmålet er, hvordan, hva, vet du hva du gjør? Har du en strategi? Og det er det vi ikke har. Vi har ingen strategi som samfunn for hvordan vi håndterer disse problemene. Så jeg har da et forslag til, eller jeg sier altså, tiden er inne for Europas politikere. Det skal ikke være sånn at Lars Vilks bor som i sikkerhetsfengsel. Altså han lever omtrent som Breivik. Han kan ikke sove på samme sted mer enn oss og videre. Og det å møte er nesten, du får aldri vite hvor du skal, det blir bind fra øynene og så videre. Og for å ta et eksempel da med Charlie Hebdo, en meget vakker, flott tunisisk journalist som heter Rassaoui, hun jobbet der. Og hun opplevde først at nesten alle hennes kolleger ble drept på meget bestialsk vis. Det var en veldig bestialsk likvidering inni i løpet av noen få minutter. Det er laget en film av det, om det, som gjør et voldsomt inntrykk. Som ikke er vist i Norge, men er vist i Danmark. Og like etterpå, hun overlevde, hun var ikke på jobb. Jeg tror hun var på ferie. Så kommer det på internett, du er neste. Ikke sant? Fordi hun er selv fra muslimsk bakgrunn, jobber for dette bladet, da er du ekstra target. Så nå bor også hun, altså hun kan ikke bevege seg noe sted uten livvakter, men hun sover også bare to netter på samme sted. Hun har aldri sovet mer, og hun er gravid. Du kan tenke deg da den belastningen. Og dette er i Vest-Europa anno 2016. Og da tenker jeg at da hjelper det ikke å innføre unntakstilstand eller gi politiet fullmakter. Da møtes nasjonalforsamlingen, så sier de, vedtar de en lov. De som truer det frie ord, og de som gjør det så aktivt, de mister statsborgerskapet, de sendes ut av Frankrike. Altså, det må sendes da noen signaler som er så drakoniske at de miljøene de kommer fra forstår at nå er det alvor. Dette finner ikke Frankrike seg i. Men vi har bare sett spede forsøk i den retningen. Og hvis ikke det skjer ut fra en, jeg snakker da om en pisk og en gulrot, fordi gulroten, den har du jo på mange måter allerede med de gode velferdsordningene. Men det kunne jo for eksempel være som de har sagt i Østerrike nå, prekene i moskeene må skje på tysk. Får ikke lov til å snakke arabisk i moskeene. Vi skal vite hva som blir sagt. Men når du har sluppet det så langt som du har i Vest-Europa, så er det veldig vanskelig å hente inn igjen, fordi det er gitt så store innrømmelser at det vil utløse ramaskrik. Og vi vet at store deler av pressen, og mange politikere, vil stå og backe dem og si, ja, helt riktig, dette er diskriminering. Nei, det er ikke diskriminering, det er krig. Så hvis vi ikke får en klok strategi, som er forutseende, og som sier at jo, hvis vi skal beskytte dere nemlig mot den vreden som bygger seg i Europa, så er dere nødt for å endre atferd, så vil vi da få et mer og mer repressivt samfunn. Og dere kan tenke dere, hvis vi har et politi hvor vi ikke vet hvilken side er du på, du kan tenke deg hvis politikerne føler at kan de stole på
politiet? Kan de stole på soldatene hvis det og det skjer? Så dette er nightmare scenarios. Det har de ikke i Israel, for der vet de hvem de kan stole på. Men det vet vi ikke lenger i Europa. Og det fikk vi da se etter Brussel nå, hvor det var 50 salafister som jobbet på flyplassen, hvor bombene gikk av. Og de hadde prøvd å få tak i kjernefysisk materiale. Så når man sitter, jeg tenker på EU som kan og burde vite, som i hvert fall sitter med ansvaret, når de vet at de også planlegger virkelig masse død med kjemiske, biologiske eller nukleære våpen, uten det er bare brannslukking det de egentlig driver med. Og det greier ikke sikkerhetsorganene i det lange løpet. Så ikke flyplass i Belgia? Ja, det var den Savantem som ble bombet. Der var det 50 som hadde han Det var flere altså. Atomvåpen høres jo veldig drastisk ut. Nei, altså det er snakk om å lage det er snakk om å lage både dirty bombs, altså som dere vet produseres det i helseindustrien masse lavradioaktivt, men det var mer enn som så på dette atomkraftverket så ble det avslørt en som var blitt syrefarer, og så ble det avslørt etterpå at 60 000 liter av kjølevannet var blitt tappet ut med vilje, og det gikk for å forårsake en nedsmelting. Og dette er, altså, som de da sa på dette, hvis jeg så skrev en nyhet, det var en sånn Fukushima-ulykke som terrorvåpen. Så dette er ting som har skjedd. Det er det nytter ikke å snu blikket bort og late som om det ikke eller at det ikke eksisterer, for det gjør det. Jeg så et artig sitat av en modell som hun har kanskje ikke funnet på det selv, men i helgen hvor Anette Stae sa at livet er ikke for amatører. Og det synes jeg var et godt sitat. Kunne godt gjøre til motto, fordi det er virkelig ikke det. Og vår virkelighet blir bare mer og mer komplisert og uforutsigbar. Men det er lov å bruke huet. Og det er lov å demokratiet har rett til å forsvare seg. Akkurat som Israel har det, så har vi faktisk rett til å forsvare oss, for å forsvare det som er oss kjært, så det som er vårt, som det som generasjoner har bygget opp. Og det synes jeg er helt selvsagt. Og vi, noen ganger så må man, det at man ikke kan si selvsagte ting, er i seg selv, hvor det er blitt en protesthandling, en opposisjonshandling, så er noe fundamentalt galt. Og det er dette vi har båndet med Israel, er en veldig viktig del av Europas identitet. Hvis ordene aldri mer skal ha noen som helst betydning, så er det for å forsvare de levende jødene. For det er samtidig et forsvar for oss selv. Takk for i kveld.